Oi, det ble skutt. Oi! Hva faen var det for noe? Ok. Ja, det bare eksploderte I lufta jo. Hva faen var det? I ME24? En Hind? What the fuck? Oh shit, han angriper basen vår. Der. Oh, nå ble jeg skutt på her. Oh shit, du har ikke noe mulighet til å komme deg unna heller, vet du. Jeg mer manøvrerbar, da. Der han, ja. Yes. Åh, oh, han klarer ikke. Jeg fortsatt opp, du. Sånn, ja. Og så tilbake. Åh, oh, nå har han også... Nei, det hadde han ikke. Da han trappte. Han trappte meg ikke. Jo, det gjorde han. Jo, han gjorde det. Han fløy til hele av helikopteret. Fan, jeg så han ikke. Nei, jeg... Hvorfor sånn, hvis du klarer å holde han... Hvorfor sånn? Hvorfor sånn om ikke jeg klarer å ta av her? Jeg har skytt deg. Satan, hva han holdt på. Faen, han tok den med rett helikopter, vet du. På å starte opp her nå. Tok jo en solid treffer deg, men jeg flyr ennå. Haha, come and catch me, come and catch me. Nei, jeg tror han tok med deg med en bakke til luftmissil, jeg faktisk. Haha, krasja! Hahaha! Maneuverkill! Hva har du så krasja? Maneuverkill! Ja! Nice! Maneuverkill, atta batta! Ne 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 ne! I am better than you! Ne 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 ne! Nice! Nei, fy faen, jeg tenkte han tok det. Nei, det gjorde han ikke. Jeg bare litt skadet. Åh, co-piloten min dev. Jeg får ikke bytte av setet. Jeg er litt skadet. Jeg får ikke bytte av setet, så ja, co-piloten min deva. Ok, hva var... Tobacco repair da. Ja, hvor var basen vår igjen? Til venstre. Venstre, var det. Åh, nei! Ja. Maneuver kill behind! Åh, oh, nydelig. Der så jeg deg. Ja. Jeg kan ikke klokka fem. Der er det et helikopter. Hind. Ja, sett. Rett. Ser han med? Han ser meg ikke. Ja. Gå mot høyre. Han så meg ikke. Det er ME8. Det er ME8. Vil du gå for den? Ja, jeg skal gå for den. Han snur seg mot meg. Ok. Da kommer jeg I bakhånd her nå. Snur kom mot venstre. Yep. Særlig. Hvis du klarer å oppholde han, så er det som kommer. Nei, vent. Jeg tror han snur og fer tilbake igjen. Jep, han pusser jeg ut. Skal jeg se om jeg... Kanskje kan jeg få han med en hot missile? Nei, han snur seg mot meg nå. Nei, det Hind, for faen. Det Hind. To solide treffere. Hans røyk. Ja, jeg ser det. Han droppet. Jeg tror han krasjet. Eller? Ja, han går ned. Han går ned. Nei. Nei, han er. Han redder seg. Fuck, ass. Ja, han krasjer. Ja. Der, ja. Nydelig. Nydelig. Lock. Jeg er bak deg. Jeg kan ikke symbolikken her. Ah, du truffet. Det var derfor jeg sa å komme. Da var en strela. Ja, jeg ser. Jeg klarte ikke å komme ned, vet du, for jeg hadde... Helvete. Skal se om jeg ikke klarer å ta den, jeg. Jeg møste all speeden min, vet du, og så datt det ned.